velkommen til andre episode av Hanterings julekalender. Nå som vi sitter her ved bordet, så tenkte jeg, Ole, kan ikke du fortelle en historie? Jo, det var en gang en steingæren familiefar som skulle kjøpe et ordentlig fint juletre til familien sin til jul. Han kjørte rundt overalt og leita, og fant aldri det perfekte tre. Han bestemte seg da for å løpe ut i skogen med en øks og en motorsag og en vanlig sag for å kappe ned sitt eget tre. Han løp så gjennom skog og over enger som var snøkledde og gjenfryste, til han til slutt var så sliten at han måtte bare stoppe og ta den nærmeste buska han fant. Den nærmeste buska han fant, det var en bjørk som kona hans ikke ville ha. Da måtte han ut på en ny tur. Nei, det er kanskje ikke så fint. Det må være tune. Jeg har spilt tune. Ja, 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 uansett. Så er vi en dag nærmere jul, da. Da må vi dregge ut en elektrik. Hva blir det? Der! 22 dager igjen til jul.